Ah, merda. Så bra nå. I know it chewed up Corgan's miners. Hard. Well,
Beep. Oh, then I hit the bucket there. Jeg synes jeg så henne rødt, så da kan du bare kjøpe det! Var det andre rommet? Femmer du? Jeg prøver. Jeg har begge på meg da. Ja, det går bra, det går bra. Jeg mistet femmeren da, hvor faen var han? Nere. Oh, you were nesten ferdig! There's still gold in that cave! Can't you hear it? It's just begging us to drill it! Didn't you? Nei, der var faktisk lusselig om at vi kom langt. Vi skulle ha gått ut av cirkelen med en gang spå. Ah, jobba! Stuff! Fett, jeg prøver meg oppfart. Too far with the mining, and his people are dead. Oh.
ditt ting eller sånt. Fitt! Mm! Ja. Milevis unna. Ja, jeg Dammit! Han är igen. Mm-hmm. Det är så många första gången. My only sniper! Thank you! Aha.
Faen, meg hjemme meg også. Hvorfor er det ikke tenker jeg at når vi spawner, så går vi ut av sirkelen hvis vi ikke får det samme. Ut av sirkelen? Vi må jo stå i sirkelen for at man skal telle det. Da tar du bare enda lenger tid! Er det ikke? Da må jeg tenke å slappe det som skjedde. Ja, ja. Det var ikke noe sirker ned av det. Vi må jo bare drepe dem, da. Ja. Du ser ikke at her har vært fattig. Nei, jeg fylte jo akkurat ammo. Flette Ajax, seriøst, ikke nå. Ikke gå i trening nå. Vent, Ajax, vent! Jeg må skyte deg! Jeg må skyte deg! Prøver! There's still gold in that cave! Can't you hear it? It's just begging us to drill it! Må advare meg mot at du holder på devlet da! Kan jeg holde meg unna? Hos meg så går det fra på sekundet nesten. Not so close. Thank you.
Det er siste. Mm? Ja, det er siste. Ja, vi har bare tre forsøk. Ja. Research! Jeg må si at vi har vært uheldige. Det startet den ikke? Jo, følger det. Hva? Avslutte den. Really? Go for it! Corrigan pushed too far with the mining, and his people are dead. Oh, no.